Olav! Så kan du bare ta og trekke den der forsiktig tilbake. Olav! Den er så følsom, ja. Ja, her trenger du ikke være hardhent i det hele tatt. Det er første gang for meg. Du vender deg til det etter hvert. Er det noe mer du kan vise meg? Ja, men da må jeg nesten få holde i den selv med mine egne hender. Hei. Hei. Og så når du er ferdig, så er det bare å trykke stopp. Og det er den. Nei, Olav, få den opp igjen. Få den opp igjen. Få se, hvordan har du gjort det?